Sendingen presenteres av Haugaland Kraft Alarm, Karmsund Havn, McDonald's, Apollo Hårsenter og Haugli Bakeri. Eivind Jul Vibe Fiksdal har hett Eivind siden han ble født for ca. 20-40 år siden. Så han hette Jul i ca. 18 år. Mm. Han har nok elsket jul lenge før og helt siden men da gjorde han alvor av det og tok det inn i navnet sitt. Velkommen, Eivind. Tusen takk, Karl. Du har hatt en travel høst. Det har vi sett på TV. Stjernehimmel. Mm. Det baller på seg på en god måte. Det har vært en fantastisk høst, et utrolig kjekt år. 2019 kommer til å gå inn i historiebøkene som et Eivind Jul-år. Jeg har her kost meg rett og slett. Masse kjekke prosjekter på jobb. Fått lov å jobbe med Hallgeir Kvartsheim og Hans Morten Hansen i kommersielle produksjoner. Kjempegøy å jobbe med disse her Amen-guttene på TV Haugaland-produksjonen Stjernehimmel. Og så har jeg jo holdt på med mitt eget soloprosjekt som også har... Ja, vi har jo hatt 3 listeplasseringer på 102. Vi har fått gitt ut 4 singler siste året, så jeg er jo veldig glad for det. Eivind har tatt seg litt mer tid til å jobbe med musikken sin, og da kom noen nye låter som vi har hørt en del ganger nå. Ja, og det er jo utrolig kjekt for meg å liksom få realisere en drøm jeg har hatt helt siden jeg var veldig, veldig liten. Altså, for meg er jo det en julegave, for å si det sånn, for det var det jo i fjor, når jeg fikk gi ut julelys. Men hele dette året har vært en sånn, jeg har prøvd å bygge litt stein på stein, og neste år så kommer jo albumet, så jeg tror også neste år kommer det å bli helt fantastisk kjekt da. Og hva tid kommer det neste år? Nå er vi øyeblikket neste år. Vi satt liksom og tenkte at den bør komme ikke så lenge før jul, for jeg heter jo Eivind Jul. Og så har vi jo dette her med jul og lys og alt det som vi hører til, så tenker jeg at sånn oktober og november er tiden for meg. Selv om det er selvfølgelig en travel musikktid. Da kommer mye musikk på den tiden. Men jeg får karre meg til og så prøve å gjøre meg litt, få litt oppmerksomhet. Ja. Og låtene er klare? Noen oppe i hovedet nå? Jeg vet ikke hva, vi har jobbet så utrolig hardt, meg og Karianne Arntzen, som er min tekstmakker, nå i 2,5 år. Og vi har skrevet låter i en masse. Jeg har nok til 2 albumer, vel, så det. Så her er det egentlig et problem å velge ut hva jeg faktisk skal med. Så nå har jeg brukt masse tid på å spille litt rundt, da. Prøvde å finne litt temperaturen i settet mitt, hva passer inn og hva passer ikke inn, og hva trenger jeg mer av og sånn. Og så lager jeg en helhet som på en måte folk vil like. Så tenker jeg, hva går de? Og så går jeg inn på Apex i hjemmesiden og ser at de skryter av at du er deres romantiske alibi, og det er jo ikke feil når du er sånn singer-songwriter. Nei, jeg er veldig glad i romantikk. Jeg er glad i at vi gir hverandre oppmerksomhet. Jeg har jo vært heldig og vært stormforelsket i 9 år, så det har vel gjort seg gjeldende i en del sosiale medier og sånn. Så jeg har nok, det er vel litt det jeg er derfor, tenker jeg. Ja. Og det har jo ikke dabba av heller, sånn at det blir nok kjærlighet på albumet. Ja, jeg har jo sånt veldig koselig prosjekt som I Love Heidi All Over The World, som er et domene som jeg har tatt. Så hver gang jeg er ute og reiser med min kjæreste, så har jeg en t-skjorte der står I Love Heidi. Og så prøver jeg å konkurrere med disse her stedsnavns t-skjortene, gjerne ta et bilde sammen med I Love Italy for eksempel, eller noe sånt. Og så legger vi det ut som en del av, hva skal jeg si, vår lille greie fra turen, kan du si. Så, en souvenir. Veldig koselig. Litt tilbake til tiden vi er i nå, og musikken. Nå har jeg må si det, altså, at jeg har gått og ventet i ca. 11 måneder på å høre Eivind sin julesang fra i fjor, for den har jo trengt en pause da. Julelys, Coldplay. Jeg er jo veldig glad for 102 fanget den opp igjen og begynte å spille den igjen i år, sånn at jeg fikk litt attention på den i år, da, for vi kom litt sent i fjor. Men det å få lov å gjøre Coldplay på norsk, bare det i seg selv, var jo kjempestor for meg i fjor. Jeg husker jeg holdt på å grine, jeg fikk den mailen inn for 1,5 år siden, at Eivind, du får faktisk lov å gjøre dette. Det var utrolig stort for meg, og det er en fantastisk julelåt. Veldig mye julemusikk er jo sånn, handler bare om engler og nisser og bjellers ringe, og alt er glede. Men det er jo, livet består jo mye mer enn det. Det er dybde, det er også folk som har det vanskelig i julen. Og julelys handler jo litt om mennesker som kanskje ikke har det så godt, men som allikevel kan finne et håp da, i nettopp det lyset som henger i gatene. Det er en del som har det mørkt i kveld, i natt, og da er det godt med litt lys. Det er det.
gleder meg til å høre denne sangen. Så nå, Eivind, så må jeg spørre deg, kan du spille julelys for oss? Oh yes, jeg har tatt med piano. Ja. Og det blir litt av julegaven fra meg og Knut til alle seerne. Det rett og slett Eivind. Her han. God jul. Snart på hell, livet går i blått. Reggene, det skjuler hver ei tåre jeg har gått. En knekte mann på Karl Johan, ingen følger med. Og tross av tvil alt jeg vil, å finne fram til det. Og snøen skjuler seg i kveld igjen. Den jula her har ikke noe julerefreng. Og over hovet henger lyset, og de skinner klart og ser at jeg prøver det. Holde i et håp som nesten dør, og det håpet snart vekke. Det jeg lengter etter så, at du elskte meg fremdeles, at du kjente dette nå. Og snøen skjuler seg i kveld igjen, den jula her har ikke noe julerefreng. Den skjuler seg i kveld igjen, den jula her har ikke noe julerefreng. Åh, julelys, kjenn på min røst og vis meg det. Og følg meg tilbake, og der jeg må. Åh, julelys, pass på meg nå. Åh, julelys, hør på min røst og fyll mine ører. Vis meg øst, og så jeg kan våkne der igjen. Veien hjem. Sendingen presenteres av Haugaland Kraft Alarm, Karmsund Havn, McDonald's, Apollo Hårsenter og Haugli Bakeri.